Norge er et av verdens rikeste land. Vi har fjorder som tar pusten fra folk på den andre siden av kloden. Vi har midnattssol, ren luft, gratis utdanning, et av de beste helsesystemene på planeten, og en oljeformue som gjør oss til et av historiens mest privilegerte folk. Og likevel er kjedsomhet et av de mest utbredte og minst diskuterte problemene i det norske samfunnet i dag. Hvordan er det mulig? Hvordan kan et folk som har alt, kjede seg? Det er akkurat dette spørsmålet Lars Fredrik Hendle Svendsen, professor i filosofi ved Universitetet i Bergen, har viet store deler av sitt intellektuelle liv til å besvare. Og svaret hans er ikke bare interessant, det er ubehagelig. Det treffer deg rett i magen. Fordi det handler ikke egentlig om nordmenn. Det handler om deg. Lars Svendsen er ikke den typen filosof som gjemmer seg bak akademisk jargong og utilgjengelige tekster. Han er tvert imot en tenker som tar hverdagslivet på alvor, den faktiske, levde hverdagen til vanlige mennesker. Hans bok, Kjedsomhetens filosofi, utgitt i 1999 og oversatt til over 20 språk, var et filosofisk jordskjelv. Her var en norsk filosof som torde å si det ingen hadde sagt så tidlig før. Kjedsomhet er ikke en liten irritasjon, ikke en triviell følelse du bare rister av deg. Det er et eksistensielt symptom. Det er kroppens og sjelens måte å fortelle deg at noe er fundamentalt galt med måten du lever livet ditt på. Tenk på sist du kjedet deg skikkelig. Ikke den lette, behagelige kjedsomheten du kjenner en lat søndag på hytta, men den tunge, kvelende kjedsomheten der ingenting gir mening, der du blar gjennom telefonen uten å egentlig se noe, der du ikke vet hva du vil, men vet at det ikke er dette. Den følelsen. Svendsen kaller dette for dyp kjedsomhet, og han hevder at den er langt mer utbredt enn vi liker å innrømme. Og det er her det blir virkelig interessant. Han mener at denne kjedsomheten ikke er et tegn på latskap eller utakknemlighet. Den er et filosofisk signal. Den er en invitasjon til å stille de virkelig viktige spørsmålene om livet ditt. I Norge har vi en tendens til å behandle kjedsomhet som et logistikkproblem. Er du kjed? Finn på noe. Book en ferie. Meld deg på et kurs. Kjøp noe nytt. Scroll videre. Vi fyller tomrommet med aktivitet, med støy, med forbruk. Men Svendsen ville stoppe oss og si, vent, hva om kjedsomheten ikke er et problem som skal løses, men et signal som skal lyttes til? Hva om den tomheten du forsøker å fylle, faktisk er en dør til noe viktigere? Dette er kjernen i Svendsens praktiske filosofi. Kjedsomhet oppstår ikke fordi livet er tomt, det oppstår fordi vi har mistet evnen til å finne mening i det som er. Og mening, understreker han, er ikke noe som bare dukker opp av seg selv. Det er noe vi aktivt skaper, gjennom bevisste valg, gjennom engasjement, gjennom det å kaste oss inn i noe som virkelig betyr noe for oss. Den praktiske konsekvensen av dette er radikal. Neste gang du kjenner kjedsomheten komme, ikke flykt fra den. Sitt med den i 5 minutter. Spør deg selv, hva er det egentlig jeg lengter etter akkurat nå? Ikke hva som kan underholde meg, men hva som kan engasjere meg. Svaret vil overraske deg. Svendsen skiller mellom 4 typer kjedsomhet, og denne distinksjonen er ekstremt nyttig i hverdagen. Den første er situasjonell kjedsomhet, den du kjenner i et langt møte på jobben, i køen på Rema 1000, i en film som ikke fenger. Den er overfladisk og går over. Den andre er mettet kjedsomhet, den du kjenner etter å ha spist for mye, sett for mange Netflix-serier, scroller for lenge. Du er overlesset med stimuli, men føler deg likevel tom. Den tredje er eksistensiell kjedsomhet, den dypeste og mest alvorlige formen, der hele tilværelsen virker grå og meningsløs. Og den fjerde er kreativ kjedsomhet, den eneste formen som faktisk er produktiv, der sinnet får vandre fritt og nye ideer kan vokse frem. For deg som sitter og ser på dette nå, hvilken type kjedsomhet kjenner du oftest? Vær ærlig med deg selv. Fordi svaret forteller deg noe viktig om hvor du befinner deg i livet, og hva du trenger. Den situasjonelle kjedsomheten krever bare tålmodighet. Den mettede kjedsomheten krever at du reduserer stimuli, ikke øker dem. Den eksistensielle kjedsomheten krever filosofisk arbeid, en genuint søken etter mening. Og den kreative kjedsomheten, den skal du hegne om. Den er gull. Her er en konkret øvelse inspirert av Svendsens tenkning.
Sett av en time i uken, bare en time, der du ikke gjør noe produktivt. Ingen telefon, ingen podcast, ingen TV. Bare du og tankene dine. Gå en tur uten musikk i øret. Sitt ved kjøkkenbordet med en kopp kaffe og se ut av vinduet. Sveig ikke unna ubehaget som dukker opp. La tankene komme og gå. Dette er ikke sløsing med tid, dette er filosofisk praksis. Det er det Svendsen kaller å gi sine rom til å finne seg selv igjen. I det moderne Norge er vi blitt ekstremt flinke til å fylle hvert ledige øyeblikk med innhold. Vi hører på podcast mens vi trener, scroller mens vi spiser, ser på serier mens vi folder tøy. Vi har, bokstavelig talt, sluttet å være alene med oss selv. Og Svendsen hevder at dette har en dyp psykologisk og filosofisk kostnad. Vi mister kontakten med oss selv. Vi vet ikke lenger hvem vi er når all støyen stilner. Og det er skremmende. Så vi fyller på med mer støy. Det er en ond sirkel, og veldig mange nordmenn er fanget i den uten å vite det. Den praktiske løsningen er ikke komplisert, men den krever mot. Begynn å øve på stillhet. Ikke meditasjon nødvendigvis, bare stillhet. Neste gang du er på T-banen i Oslo, la telefonen ligge i lommen. Se på menneskene rundt deg. Tenk en tanke til ende. Observer hva som skjer inni deg når du ikke flykter inn i en skjerm. Du vil kanskje oppdage uro, rastløshet, en diffus angst. Det er normalt. Det er avgiftningssymptomer fra et liv med for mye stimuli. Bli det. Det går over. Og på den andre siden venter noe verdifullt, en gjenoppdagelse av din egen indre verden. Svendsen er også opptatt av forholdet mellom kjedsomhet og identitet. Han hevder at vi i det moderne samfunnet har mistet de store fortellingene, religion, nasjonalismen, de kollektive prosjektene, som tidligere ga mennesker en klar identitet og et tydelig svar på spørsmålet «Hvem er jeg og hva skal jeg gjøre med livet mitt?» I stedet er vi overlatt til oss selv, til det enorme og svimlende frihetsrommet av muligheter. Og paradoksalt nok er det nettopp denne friheten som skaper kjedsomhet. For når alt er mulig, er ingenting nødvendig. Og når ingenting er nødvendig, er det vanskelig å finne grunn til å engasjere seg dypt i noe som helst. Dette er en av de mest treffende analysene av vår tid. Se deg rundt. Hvor mange mennesker kjenner du som hopper fra jobb til jobb, fra forhold til forhold, fra hobby til hobby, alltid på jakt etter noe som skal gi dem den store følelsen av mening og engasjement? Svendsen ville si at problemet ikke er at de ikke har funnet det rette ennå. Problemet er at de leter på feil sted. Mening finner du ikke, du forplikter deg til den. Du velger noe, kaster deg inn i det med hele deg, og meningen vokser frem av engasjementet. Det er ikke en følelse som kommer først og motiverer deg til å handle. Det er handlingen som kommer først, og følelsen av mening følger etter. Den praktiske konsekvensen av dette er en av de mest nyttige tingene Svendsen har å si. Velg noe å bli. Ikke vent til du føler deg inspirert. Ikke vent til det perfekte prosjektet, den perfekte partneren, den perfekte jobben dukker opp og gir deg mening på et fat. Velg noe som er godt nok, og invester deg i det. Dyp kjedsomhet er svært sjelden et problem for mennesker som er genuint forpliktet til noe, enten det er et håndverk, en relasjon, en sak, en kunst. Forpliktelsen skaper engasjementet, og engasjementet driver bort kjedsomheten. For nordmenn spesifikt er dette rådet ekstra relevant. Vi lever i et samfunn der det er lett å skifte jobb, lett å flytte, lett å avslutte relasjoner, lett å begynne på noe nytt. Den norske velferdsstaten gir oss et sosialt sikkerhetsnett som gjør at store valg ikke får katastrofale konsekvenser. Det er fantastisk, og vi skal være takknemlige for det. Men det har også en uventet bivirkning. Det reduserer kostnadene ved å ikke forplikte seg. Og når forpliktelse ikke koster noe, er det lett å utsette den i det uendelige. Svendsen utfordrer oss til å forplikte oss uansett, ikke fordi vi må, men fordi vi forstår at det er veien ut av kjedsomhetens fengsel. La oss også snakke om teknologi, fordi det er mulig å diskutere kjedsomhet i 2024 uten å adressere den. Smarttelefonen er den mest effektive kjedsomhetsdreper som noensinne er oppfunnet. Den er alltid der, alltid klar til å fylle ethvert tomrom med stimuli. Og det er akkurat problemet. Svendsen, selv om han skrev sin bok før smarttelefons tidsalder, forutså med forbløffende presisjon hva som ville skje når vi fikk tilgang til uendelig underholdning i lommen. Vi ville miste evnen til å tåle tomrom. Og uten evnen til å tåle tomrom, mister vi evnen til å finne mening. Fordi mening vokser i stillhet,
ikke i støy. Den konkrete utfordringen Svendsen implisitt stiller oss overfor denne. Klarer du å sitte i 10 minutter uten å ta opp telefonen? Klarer du å spise lunsj alene uten noe å se på? Klarer du å ta bussen uten øreplugger? For mange nordmenn i dag svaret nei. Og det et filosofisk faresignal. Ikke fordi teknologi ond, det den ikke, men fordi vi har latt den ta fra oss noe essensielt, evnen til å være i fred med oss selv. Prøv dette i en uke. Legg telefonen i en annen rom 1 time hver kveld etter middag. Ikke som straff, men som en bevisst filosofisk øvelse. Observer hva som skjer. De første dagene vil du sannsynligvis kjenne rastløshet og uro. Etter noen dager begynner noe annet å skje. Du begynner å tenke mer sammenhengende. Du begynner å legge merke til ting du ikke hadde lagt merke til. Du begynner kanskje å ha en faktisk samtale med den du bor med, eller å lese en bok, eller bare å sitte og tenke. Det ikke kjedsomhet, det filosofisk frihet. Svendsen avslutter sin tenkning om kjedsomhet med et poeng som både utfordrende og håpefullt. Kjedsomheten ikke fienden. Den læren. Den forteller deg at du lever for grunt, at du ikke engasjert nok, at du skyver unna noe viktig. Og det å lytte til den, virkelig lytte, ikke flykte, begynnelsen på et rikere og mer meningsfylt liv. Det krever mot å sitte med ubehaget. Det krever ærlighet å innrømme at livet ditt ikke fullt av mening. Men det akkurat den ærligheten som startpunktet for forandring. Du trenger ikke reise til Himalaya for å finne deg selv. Du trenger ikke en radikal livsendring eller en eksistensiell krise. Du trenger bare å ta kjedsomheten din på alvor, og spørre hva den forsøker å fortelle deg, og velge noe og forplikte deg til det, og gi deg selv nok stillhet til at din indre stemme faktisk får komme til orde. Det Lars Svendsens filosofi i praksis. Det ikke komplisert, men det krevende, og det absolutt verdt det. Norge et fantastisk land, men det å leve i et fantastisk land fritar deg ikke fra det filosofiske arbeidet med å skape et meningsfullt liv. Velstand gir deg muligheter, filosofien hjelper deg å bruke dem riktig. Og Lars Svendsen, bergensfilosofen som torde å skrive en hel bok om kjedsomhet, gir oss verktøyene vi trenger for å gjøre nettopp det. Nå det din tur. Trykk på kortet oppe til høyre og se neste video, der vi dykker enda dypere inn i norsk filosofi og de spørsmålene som virkelig betyr noe. Og hvis du ikke allerede har abonnert på kanalen, gjør det nå. Her lager vi filosofi for vanlige mennesker, for deg som tror at de store spørsmålene fortjener ekte svar. Vi ses i neste video.